man må bare alltid fortsette å jobbe og ha tro på seg selv. Men utdanning selvfølgelig, det kjempeviktig. Mitt navn Silje Sigurdsen, jeg kunsthistoriker, og når jeg var 16 år, så var jeg 100% sikker på at jeg skulle bli kunstner. Det ble jeg altså ikke, men kanskje du som ser på vurderer å bli kunstner, kanskje du har en tenåring i hus som vurderer å bli kunstner, eller kanskje noen du kjenner går med en kunstnerdrøm i magen. Og hva gjør du da? Hvordan går du frem? Hvordan blir du kunstner i Norge i dag? I samarbeid med Einar Grannum Kunstfagskole i Oslo skal du i denne episoden få bli med til noen av de ulike utdanningstilbudene vi har i Norge innen kunst. Du skal også få møte unge lovende som enten er i ferd med å utdanne seg til å bli kunstnere, eller som er helt nyutdannet fra selveste Kunsthøgskolen.